Kom på noe positivt her nå i sted. Bestilte jo klokka i går, en time fram. Så da er det jo en time lenger lyst i kveld da. Når jeg sjekker værmeldingen nå i sted, så er det jo meldt bedre utover ettermiddagen og kvelden da. Så da går det jo an å finne på noe sprell senere. Planen er å ta seg en padletur. Vinden skal roe seg og snu litt, så da satser jeg på at det blir padlevindu. Eller så har han hunden, han har rett og slett funnet roen inn i teltet nå. Der har jeg slitt litt med tidligere da, at han sover stort sett bare i teltet på natten. Eller så vil han være ute der det skjer, men nå har han sovet i 3-4 timer inn i teltet, så det er bra. Det kan bli noen sånne dager av og til, at den er værfast i teltet, så da er det greit at han finner roen. Ja, nå har det vært nesten i 5 timer inn i dette teltet her nå. Så både meg og hunden er utålmodige her. Da får vi trekke oss ut litt. Vinden har roet seg, så da tar vi vel straks en tur i kanoen og dorger litt og kikker litt. Det skal bli godt nå. Kjenner jeg har vondt i ryggen av å ligge så mye. Jogge meg godt og få strekk på beina og få bevege ryggen litt. Nå har jeg pakket lett utstyr, så prøver jeg å få en liten tur i kanoen. Vi kommer oss litt vekk fra denne øya her. Ja, da har vi padlet oss vekk fra øya. Det ble lite filming, eller det ble faktisk ingen filming på veien bort her. Jeg var litt redd for det var litt regn i luft også. Så da droppet jeg da. Men det var ikke lange stykker med padlene da. Men det virker som vinden roer seg, så da blir det kanskje en liten ekspedisjon etterpå. Rett i nærheten av der, så vi la ifra oss kanoen. Med et lite vatten opp forbi. Det var da flott, synes jeg. Litt sånn villmarkshus over da. Litt mer enn ellers i området i hvert fall. Jeg tok jo ikke med meg fiskestangen. Men den skal jeg jage meg ned og hente igjen. Her må jeg bare prøve noen kast, hvis ikke så jeg kommer ikke til å ha det godt med meg selv når jeg kommer hjem fra turen. Så jeg henter fiskestangen og prøver noen kast. Da får jeg ro i kroppen. Det ble nok resultatløste kast, men måtte jeg prøve. Jeg synes det var flott her. Så får ta turen tilbake her en gang. Litt senere på året, og se om det er noen vakaktiviteter. Jeg har på følelsen at her er det fin fisk, altså. Ja, nå er det bra, vet du. Solet titter så vidt frem, og jeg har fått en liten ørret, og været har lettet.
Nei, det er litt. Fant med oss en liten, fin sånn her steinstrand her. Og en elv som kom inn her. Da må jeg jo selvfølgelig prøve å ta noen kast og se om det er noe liv ute der. Så nå har vi nesten padlet hele vattnet til enda, så... Kjente jeg ble ganske stiv i ryggen. Den var deilig ut på. Her synes jeg det var flott, altså. Det var en lang dag med paddling som var ferdig, eller lang dag, det blir jo feil, men... Vi har vært og paddlet nå i 4 timer. Og der er denne øya som vi bor på. Så det... Fikk noe gjort nok ut av dagen i dag, selv om jeg lå 5-6 timer i teltet, så... Bra greie dette her. Labben han har hatt seg en liten lur i... kanaen også, så det er jo bra. Det lover bra. Man trenger å finne roen i kanoen, så... Det er fint hvis han kan... Han kan sove i kano. Han er jo ofte veldig utålmodig og... Nærmest makk i ræva innimellom, så... Ja, det er jo en fin avslutning på en drittdag. Ja, hva er det godt med mat, altså? Fantastisk, og... Hvor han setter pris på dette her enkle greiene her når han er på tur, altså. Kjem tilbake og er våt og kald og sulten, og... Nå får han i seg litt mat og varme opp i, eller kokt opp vatten og hever opp i flasken og hever ned i soveposen. Nå blir det varm på beina, og... Nei, det er så ufattelig deilig her. Det er ikke rart, men liker friluftsliv. Selv om det ikke er drit å bli våt, men den blir jo tørr til slutt uansett. Det er ganske deilig når du blir tørr.